Hei alle sammen, mitt navn Hoppe, og jeg tenkte jeg skulle ta og snakke pitte litt om hva det som skjer i TV2s FIFA 13-turnering. Det som skjer nå, det at vi kommer til å gå vekk fra de originale planene våre. Vi hadde alle sammen påmeldt i en turnering. Her var det ca. 4000 som var påmeldt på Røløby, og ja, systemet kom ikke til å funke på en god måte. Så det vi har gjort nå, det at vi har gått over til et nytt system, der vi har laget 32 turneringer. Turneringen kommer til å starte i morgen, 8.11., og gå utover hele veien fram til slutten av måneden her, der vi skal stå igjen med et godt antall spillere som skal spille i et slutspill. Fra hver eneste turnering så skal vi sitte igjen med 8 spillere, så det betyr at dere spiller ifra så mange spillere som med i turneringen, og fram til de 8 siste igjen, da de kvalifisert. Men det jeg har lyst at vi skal gjøre nå, før vi gjør noe mer, det at vi går inn på siden, så skal vi se hvordan dette fungerer. Jeg skal ta og svare på noen av de spørsmålene som vanligst at folk spør om, bare for å gjøre det litt enklere for dere også. Så går vi inn her, da har vi gamersparadise.no oppe. Her nede på høyre siden så har vi kommende turneringer. Her ser vi at allerede i morgen klokka 6 så har vi den første som kommer til å gå. Da er det 176 av 256 som påmeldt. Vi har valgt å dele opp. Jeg går klokka 8 og jeg går klokka 6. Så da har dere litt valgfrihet. Fortsatt mange plasser igjen, så det bare å melde seg på. Så har vi også fått inn en god del forskjellige spørsmål. Ok, hvordan melder jeg meg på? Hvordan tar jeg og sjekker inn? Hvordan det alt dette fungerer? Det dere skal gjøre hvis dere skal være med på turneringen her, da dere klikker dere inn på den. Påmeldingen er åpen, så der kan hvem som helst melde seg inn. Her skriver du inn brukernavn og passord, og har du ikke det, så registrer du det. Det som vil skje da, da vil du få opp en knapp i stedet for det du ser her. Meld meg på. Samtidig så er det også en liten boks du må ta og hake av, der du bekrefter at du har lest reglene. Dette er superviktig at dere får gjort, da det vil bli veldig mye lettere for deg selv også. Videre så har vi laget noen enkle videoer som alle sammen kan ta og se om dere lurer på hvordan innlogging, innsjekking, rapportering, last opp bilder og sånn fungerer. Det kan dere se her. Vi skal også lage flere videoer som dekker enda flere av de forskjellige områdene. Innsjekkingen er litt spesiell, og det er ikke så veldig mange som har vært borte den tidligere. Sånn innsjekkingen funker, det at 30 minutter før turneringsstart, her ser vi at den starter klokka 18.00, så åpner innsjekkingen. Når du har meldt deg på, her nede, så vil det da komme opp en innsjekkingsknapp. Du er logget inn, du er meldt på, og da kommer den opp 30 minutter før. Du må ikke være her og sjekke inn akkurat når klokka er halv, men du må sjekke inn fra klokka halv til klokka 17. 59 i tilfellet her for å bekrefte at du til stede og at du klar til å spille. Gjør du ikke det her så kommer du ikke til å bli tatt med i turneringen, og grunnen til at vi har innsjekking det på grunn av at vi ønsker å få så raske kamper som mulig. Vi har ikke lyst å bruke hele natten på det her, og dermed så vil vi vite hvem det som med. Utover det så vil jeg anbefale dere å se videoen, les godt gjennom reglene. Husk at dere må bekrefte og rapportere resultat etter dere har spilt kampen. Og ikke minst, ta bildet av kampresultatet, og navnene deres på PlayStation Network må være til stede for at vi skal få til å se hvem det som har vunnet, hvis det noe tvil. Ok, da håper jeg dere får kose dere med masse gode kamper i FIFA 13, og lykke til!